det bør ikke være noen stor forskjell. Altså, for å skape motiverte medarbeidere og motiverte medlemmer, så er det egentlig samme drivkraften som står bak. Se vedkommende, støtte opp under vedkommendes interessefelt, og finne den medarbeideren eller medlemmets motivasjon. Det klart, altså, den prinsipielle, eller den største forskjellen mellom jobb og fritid, det jo penger, lønn. Det det handler om. Men alt andre, det føler jeg i hvert fall flyter mellom disse to alternativene. Så man må være motiverende også for ansatte medarbeidere.